Gratulerer med veldig sterk innsats, men fjerdeplass, hvordan føles det akkurat nå? Takk for det først. Det surt da. Det hadde jo lyst til å komme lengre, men for å sove litt på det, så jo fjerdeplass veldig bra. Det jo, kan ikke klage på det. Synes jeg har egentlig spilt godt i dag, hadde litt tur i går. Jeg tror Sigurd Eskeland litt slapp på meg etter en situasjon i går kveld. Så alt i alt så det jo veldig bra å bli nummer 4 i NM i PLO. Det en fantastisk prestasjon, og det da et lite paradoks at av alle de som ryker ut her, nå snakker vi om 259 spillere, det altså 255 av dem som har havnet bak deg, og likevel så alle som går ut, og man litt skuffet når man ryker selv med en så god plassering. Ja, men når man kommet så langt så vil man jo gå helt til topps da. Vi sitter jo her og spiller om heder og ære og Norgesmesterskap, og det å bli Norgesmester er jo stort da. Så når man ryker som med 4 så kjennes det litt surt, men samtidig så det jo med det mye 13 000 euro. Det jo greit å ta med seg hjem nordover. Hva du mest fornøyd med spillet ditt i løpet av disse to dagene? Nei, godt spørsmål. Det er jo egentlig navigere i et sånt stort felt. Da. Det å spille PLO, det jo høy varians da. Så du skal klare å unngå en del situasjoner. Så det at jeg hadde stekk tidlig, at jeg kunne på en måte ta litt risiko. Så spilte jeg meg ned ganske sent i går kveld og klarte å komme tilbake igjen i turneringen. Så det er flere ting egentlig som på en måte føler jeg behersker PLO bare bedre og bedre, og det er kjekt. Gratulerer med fantastisk innsats. Takk for det.